Så du det? Den var nærme. Her er det halvannen meter av meg, sant? Etter en veldig kjekke og travel uke på messa med masse gode venner, så er det sinnssykt deilig å komme seg ut i naturen igjen. Jeg er på Jæren og skal prøve å fotografere litt fugl. Med meg i sekken har jeg da Z9 og en Z600 F4 med innebygd telekonverter. Så nå er jeg spent på hva jeg kommer til å finne. Jeg håper jo og tror at det kommer til å være litt av de litt mindre fuglene. Spesielt gjerdesmetten er jeg litt på jakt etter. Det som er veldig perfekt i dette habitatet her er litt sånn med kysten og steinete. Og med tang og tare så er det en del insekter som kan holde seg. Og med disse insektspisende fuglene som da holder igjen på vinteren og ikke trekker. For eksempel gjerdesmetten, som jeg nå kan høre faktisk. Disse er fugler som ikke er flokkfugler. De holder seg egentlig her, men de kan finne insekter rundt disse steinene her. Derfor skal jeg oppholde meg her resten av dagen. Det er lettlig overskyet, så det er perfekt fotovær til å ta bilder i. Så nå er det bare å ta fram Z9-en, og så er det å springe litt rundt her og se om vi kan finne noe. Jeg har ikke vært her lenge, og allerede så er det både rødstrupe og gjerdesmett i området. Så jeg er i gang, for å si det sånn. Dette er sinnssykt kjekt. Jeg har på telekonverteren på 600 mm, på grunn av dette er en liten fugl. Jeg sitter ikke i noen kamuflasje, så holder den jo litt avstand. Og det er for så vidt greit. Og så kjører jeg også kroppmode, DX-mode på Z9-en. Og med 45 megapikseler så får jeg jo nesten som at jeg har det gamle D500-kameraet som jeg var så glad i. Så da får jeg litt sånn begge deler. Kommer jeg nærmere så kan jeg lett switche tilbake igjen for å fylle av rammen. Men dette er deilig. Åh, så kjekt å være ute igjen i naturen etter mye innesitting. Det som er veldig fint i området er at det der er steiner med veldig flotte gule mose og lav på steinen, som gjør dette området til litt sånn flott, fotogent plass da. Så du det? Den var nærme. Her er det halvannen meter av meg, sant? Det var rødstrupa. Det var helt, helt fantastisk. Så deilig. Jeg lurer på om jeg skal prøve litt på motlys mens solen er ute og gå på andre siden. La oss gjøre det. Nå forsvant de. Men jeg må bare ikke miste tålmodigheten.
og bare sitte her og vente til de kommer. Det som jeg også gjør litt, er jo at jeg spiller litt grann lyd til gjerdesmetten, sånn at jeg tiltrekker den i området, og så er han på steinene her. Så begynner han å leide til mat, og så holder han seg litt der, og da har jeg større sjanse for å få han i området her. Men jeg må bare passe på å ikke spille av for mye, sånn at det blir veldig, veldig stresset. Så bitte litt for å tiltrekke han i området, bare reagere med en gang, og så kommer han kjapt. Dette er helt, helt magisk. Stilt. Og hvor tid ofte er det stilt på gjæren, altså. Det er ikke ofte. Men nå er det helt, helt stille. Det kan ikke bli bedre enn det. Nå har jeg fått ganske mye bra med 600 mm, så det som jeg gjør nå er rett og slett at jeg har tatt 24-70 på Z9. Og så har jeg funnet en stein som jeg har sett den har brukt mye. Det er mye fugledrit oppå den steinen. Og så har jeg plassert kamera med auto capture på Z9. Og det er jo en oppdatering som de kom med, som er utrolig spennende å jobbe med. Der ser jeg den ned. Jeg får bare ned på 6-7.